God kveld, folkens. I går så pratet jeg litt på de nye brillene mine som jeg ikke var helt fornøyd med. Det var liksom etter, det hette vel avstandsfeltet da, på sånne progressive briller, det felt i midten, som virker litt for smalt i forhold til på den gamle brilla. Så i dag var jeg på Specsavers og forhørte meg om dette. Og det første jeg sa hun jeg traff, det var at jeg kunne oppleve slik, for styrken var veldig sterkere. Jeg hadde fått sterkere styrke på brilla, og da kunne det bli tydeligere det at, for eksempel jeg sier til PC-skjermen da, hvis jeg vrir øyet bitte litt av høyre eller bitte litt av venstre, så blir det uklart. Den uklarheten kunne bli mer framtredende når jeg hadde gått opp i styrke. Men det jeg da kunne gjøre, det var å kjøpe et bytte da, til et dyrere type glass, som det var bredere sånn avstandsfelt på. Og der har de fire ulike bredder. De har standard, og så har de premium, og så har de anda, to typer som er anda bredere og dyrere. Så jeg valgte å gå på trinn 2 da. Ikke standard, men premium, som var toeren. Da måtte jeg betale et mellomlegg på 1900 kroner. Det var dyrt, men jeg håper det er verdt det, slik at jeg kan se ordentlig hvordan det ser, så jeg ser ordentlig på siden da. For disse brillene jeg fikk nå, de var veldig vonde å sitte ved dataen med. Rett og slett, for de, jeg skulle ikke vri hugget mange centimeter til høyre eller venstre før det ble uklart. Og da ble det veldig sånn frust, sånn distraherende da, å sitte og se på skjermen når det ble slik. Så jeg har gått over at den gamle brillen er inntil jeg får de nye. Og altså nye kommer torsdag 9. november. Da skal jeg på Specsavers og hente om. Da blir det nye både på hovedbrilla og på de ekstra solbrilla jeg fikk med. Og da har jeg også byttet innfatning. Dere som så videoen i går, så at jeg hadde på meg både de nye vanlige brilla og de nye solbrilla. Og da har jeg byttet seg for samme innfatning som var på solbrilla på begge to. For jeg synes solbrilleinnfatningen var finere enn den andre innfatningen da. Solbrilleinnfatningen var litt mer rundere kantet. I hvert fall neddelen var litt rundere i forhold til de vanlige som jeg hadde nå, som var fasongen som disse. Men mye høyere, bredere da, enn de jeg har på meg nå. Og de syntes ikke jeg noe om når jeg fikk dem hjemme til meg. Det så bra ut når jeg prøvde innfatning i butikken. Men jeg kom hjemme til og fikk dem på, men fikk sett nærmere, så syntes jeg rett og slett de var litt rare. Rett og slett rare briller. Så jeg er glad jeg har fått bytte innfatning, og da håper jeg har vært penger både å bytte innfatning og få litt bedre glass da, kan du si, med litt sånn bredere avstandsfelt, som vi velger å kalle det. Så jeg håper det tilfredsstiller ønskene mine. Da avrunder jeg her. Ha det bra, takk for meg.